Jeg har vært med i VM i Vestlandsmesterskap i bordtennis. Ja, ganske faktisk, eller det går litt i perioder. Men nå er jeg en veldig inn i en fotballperiode. Hvis du liksom, hvordan forklarer man det? Hvis du er bak motstanderlaget sin siste spiller, utenom keeperen, og mottar ballen på deres banehalvdel, da blir det offside. Da blir det frispark til det andre laget. Jeg heier på Liverpool fotballklubb i England. Definitivt nei. Det er meg. Det er tidlig, for når jeg bodde sammen med en kompis med Paul, så pleide vi av og til å livestreame mens vi lagde mat på kjøkkenet. Alle de andre begynte å preke om at kanskje det var tidlig å lage et matprogram og gjøre det litt mer heftig. Og så bare skjedde det egentlig. Men nå, jeg må bare bytte side hvis det er ugreit. Jeg bare fikk litt vondt her. Fotballfysikk. En god fotballkropp er tynn og slank. Så jeg har ikke så god fotballkropp.